gutta jobber mot seier og få medaljer og gode greier, leser vi opp et dikt av de begynte. Og nå går Vegard Ulvang inn. Blir det gullmedalje, Vegard? Jeg tror det. Vegard Ulvang I mål. 1, 22, 27. Ja, vi har en nasjonaldag fra før av 17. mai. Nå skal du få siden av Maybeck her I oppløpet. Men merk dere 10. februar. Det må bli norsk nasjonaldag nummer 2. Dæhlie Langlie mot mål. Han har 20 sekunder der. Ingen problemer. Han har 2 meter igjen. Dæhlie Langlie. 1, 22,